heter Helge og skal snakke litt med deg om hva egentlig et regnskap er. Og hvorfor har vi et regnskap? Regnskap har vi ført i lang, lang tid tilbake i ethvert samfunn. Og i dagens regnskaps-Norge så fører vi jo et regnskap av forskjellige årsaker. Det kan være at du har et ønske om full kontroll med hvilket volum du har levert, og du ønsker jo å få betalt for disse varene du har levert også. Du ønsker å gjennomføre en kontroll med gevinster og tap. Du snakker om hva du har levert, og om du har mottatt en godtgjørelse for det du har levert. Og vi ønsker selvfølgelig også å ha en oversikt over hvem du har solgt disse varene til, og hvem du har penger til gode av. Og hvem skylder oss penger? Og har vi nå betalt alle disse leverandørene våre som vi har handlet varer da? Slik at vi ønsker å se et totalbilde både av penger til gode, penger som vi skylder, og ikke minst se om vi har tjent noen penger på den virksomheten som vi nå har bedrevet. Så det er en rekke årsaker til at vi ønsker å ha et regnskap å støtte oss til. Vi skal se litt på hva dette regnskapet består av. For det første så består forhåpentligvis dette regnskapet av en del inntekter. Og det er jo de inntektene du er avhengig av for at dette selskapet skal fungere bra nok. Og hva er det du har av inntekter? Jo, det normalt så har du en del varesalg. Du har provisjonsinntekter kanskje i dette selskapet ditt, og du har kanskje leieinntekter. Men normalt så er jo hovedkilden din inntekter av enten salg av varer eller salg av tjenester kanskje som du har utført for en rekke kunder. Og hvis vi tenker oss her et bilde hvor du har en inntekt som består av et element 1000. 1000 kroner er selskapets totale inntekter. Så er det vel ikke så vanskelig å forstå at det er viktig å ha kostnader som er mindre enn 1000 kroner. For ellers så vil vi jo gå i underskudd. Og det er jo en rekke kostnader som du har når du driver en virksomhet. Har du en del ansatte her, så vil jo normalt en stor del av kostnadsbildet bestå av lønnskostnader til de ansatte. De skal ha lønninger, de skal ha feriepenger. Og en betydelig del av denne tusenlappen går med til lønnskostnader. Du må også handle varer for å ha noen varer å selge. Og dermed så handler du en del varekjøp som også tar en del av denne bløtkaka di. Og ikke minst så har ethvert selskap ofte betydelige salgs- og administrasjonskostnader. Det er ofte en stor pott av en masse forskjellige poster som man lett kan undervurdere hvis man ikke har satt seg godt inn i selskapets kostnadsbilde. Det kan være kostnader som husleie, det kan være forsikringer, det kan være bilkostnader, det kan være kontorkostnader, leasing kanskje. En rekke forskjellige kostnader som selskapet er avhengig av for å kunne drive denne virksomheten. Har du lånt penger i en bank, så vil du jo også ha rentekostnader og finanskostnader i selskapet ditt. Og dermed så ser vi jo ofte et bilde i norske regnskaper hvor det ikke er så veldig store potten som er igjen etter at alle disse kostnadene i regnskapet er betalt. Så du sitter kanskje igjen med en ørliten flik, kanskje er det en 10-15% som er igjen etter at alle kostnadene er betalt. Og det er du jo avhengig av for at selskapet da skal vise et overskudd og kanskje bygge noen verdier. Har du fått til dette overskuddet, så må jo selskapet også normalt betale en skatt. Et skattbart overskudd, så det går en viss pott til det offentlige i selskapets skatt. Og så er det kanskje også sånn at eierne her, kanskje du eller de som har satsa penger i dette selskapet, sier at de gjerne vil ha en viss avkastning på denne investeringen sin, så de ønsker å få ut et utbytte ut fra selskapets resultat.
Og da er det til syvende og sist ikke store bolken som er igjen, som er den delen av overskuddet som ikke er benyttet til andre formål. Og da er det kun denne lille delen som er igjen, som styrker selskapet, som man bygger opp egenkapital med. For resten har faktisk vært plassert til andre formål. Og dermed så kan det jo bli en aktuell diskusjon også, og kanskje drøfte med eierne og si at man unnlater å ta ut dette aksjeutbyttet. Fordi selskapet nå trenger disse midlene til sine framtidige aktiviteter. Så skal vi se litt på hvordan dette regnskapet er bygd opp. Når du får presentert et regnskap, så får du ofte presentert en balanse og et resultatregnskap. Hva et resultatregnskap er, ligger vel nesten i ordet. Det er et resultat som viser selskapets inntekter og selskapets kostnader. Og så får du presentert en balanse, og denne balansen skal vi se litt nærmere på. Når du kjøper maskiner, utstyr og driftsmidler som du skal bruke i virksomheten din, så kaller vi det for anleggsmidler. Det er jo penger som du binder opp i verdier som skal virke over flere år i selskapet. Og det er jo ikke midler du da kan realisere uten videre når du trenger penger og trenger likviditet. Så dermed så kan det ofte være fornuftig at du finansierer disse driftsmidlene langsiktig. Du tar opp et lån og låner penger i banken over kanskje 5 år for å kjøpe denne varebilen til 200 000 kroner. Så derfor så sier vi at dette er anleggsmidler, det er verdier for oss, men som skal virke over flere år i regnskapet. Og så har vi omløpsmidler. Det er jo mer kortsiktige verdier som raskere kan gjøres om til likvider og til penger. Et eksempel på en verdi i regnskapet som raskt kan skaffe oss penger, det er jo kundefordringer. Vi har en kundefordring på for eksempel 200 000 kroner, og vi forventer jo at kundene skal betale i løpet av relativt kort tid. Kanskje er det 20 eller 30 dags forfall på de fakturene det selskapet har sendt ut. Og vi forventer at det er penger som raskt kommer inn på bank. Og ikke minst bankinnskudd selvfølgelig er verdier som ligger i balansen og som vi har tilgang til for å betjene våre løpende forpliktelser, altså kortsiktig gjeld. Og kortsiktig gjeld er jo nettopp for eksempel leverandørene dine, kreditorene som vi kaller dem. Du har handlet varer, og når du har kjøpt disse varene, så får du jo inn en inngående faktura som leverandøren forventer å få oppgjør for på relativt kort tid. Du skal betale skattetrekk, du skal betale arbeidsavgift, du skal betale løpende husleie hver eneste måned. Altså du har en rekke løpende forpliktelser som du til enhver tid må ha penger til for å klare å betjene. Og da forstår du sikkert også ut fra denne plansjen at hvis du har kortsiktige forpliktelser, kortsiktig gjeld, som er større enn det du har tilgang til av kortsiktig likviditet, kortsiktige midler, så blir jo kassa tom. Og du får problemer med å betjene disse leverandørene dine som nå gjerne vil ha oppgjør for det de har solgt det da. Og derfor så er vi opptatt av hvordan du finansierer denne balansen. Og slik at han er skrudd sammen rett og slett på en fornuftig måte. Slik at langsiktig gjeld og kortsiktig gjeld er fornuftig ut fra hvordan selskapets eiendelsside ser ut. Og her har jeg forsøkt å vise deg et bilde hvor man egentlig har litt for mye kortsiktig gjeld i forhold til kortsiktige forpliktelser. Litt vanskelig er det å forstå kanskje at når man ser på en sånn balanse så vises en egenkapital med et minustegn foran ofte. Og det kommer jo at hvis gjelda totalt sett er mindre enn det man eier, vel så bygger man opp en egenkapital i selskapet.
Så i dette bildet så ser vi altså at egenkapitalen fyller opp det som man ikke har finansiert med gjeld av verdiene sine. Og da forstår vi også at jo større denne egenkapitalen er, jo bedre er selskapet stilla. Så skal vi snakke litt om fakturaer. Inngående og utgående fakturaer. Og det er jo poster som det er svært viktig å ha god kontroll på i dette regnskapet. Det er helt fastsatt her i landet hvilke kontoer man bruker til utgående og inngående fakturaer. Så man har noen sekkekontoer som heter henholdsvis konto 1500 og 2400, som viser kundefordringer og leverandørgjeld. Og så laver man en spesifikasjon av de sekkepostene. En kundespesifikasjon som viser hvilke kunder du har hvilke fakturaer til gode. Slik at man får skrevet opp en liste, en spesifikasjon over at det er disse 12, 15, 20 kundene jeg har penger til gode, og beløpene består av disse postene. Det samme gjør man på leverandørsiden, hvor når du får en del inngående fakturaer på leverandørene som du har handlet fra, så setter vi opp en liste, en spesifikasjon over hvilke leverandører du skiller hvilke fakturaer. Og det er nyttig informasjon til deg som eier og driver dette selskapet, eller representerer selskapet, for å se hvordan dette bildet er. Og da sier det seg kanskje selv også at hvis man har vesentlig mer gjeld til leverandørene sine enn det man har penger til gode av kundefordringene i kundefordringer, så kan det gi et litt usunt bilde i balansen kanskje. Og dermed så er det viktig at du som bruker av regnskapet er litt kritisk til disse spesifikasjonene. Mangler det da fakturaer i et regnskap, så vil jo du få presentert et feil bilde av regnskapet. Og kundefordringene vises med et for lite tall, fordi det mangler en utgående faktura her. Eller akkurat det motsatte. Du har ikke fått alle leverandørfakturaene bokført inn i dette regnskapet, og det mangler en gjeldspost i regnskapet. Og når det mangler en gjeldspost der, så vil det jo normalt også mangle en kostnadspost. For kanskje er det nettopp en faktura på varekjøp som skulle vært kostnadsført ut i resultatregnskapet. Så dermed så er det en rekke poster i et regnskap som det er viktig å få med, slik at vi ikke bommer på vesentlige vurderinger. Så det blir et godt råd. Vær litt kritisk til eventuelt rot i disse spesifikasjonene, og til kritiske spørsmål til kundefordringene også. Kanskje kan denne lista inneholde en gammel pillrotten kundefordring, altså en fordring på en kunde som ikke kommer til å betale den fakturaen. Og da er jo ikke de kundefordringene verdt like mye lenger. Og dermed så avsetter vi også gjerne for tap på disse kundefordringene hvis vi har usikre fordringer knyttet til en sånn en kundespesifikasjon. Så tar vi ofte høyde for det i regnskapet og sier at her har vi nedvurdert fordringsmassa med 100 000 kroner, fordi at her kan vi risikere å tape 100 000 kroner av disse fordringene. Ok, dette var en liten forsmak på et større kurs som du finner på hjemmesiden til narf.no.